We stayed a couple of days in Trondheim, fixing a tent, thinking out loud about ideas of how we can improve the tent and make it lighter. And then we took the train. Right? Yep. All the way to the Svartisen area, testing the tent in real conditions. Svartisen! Eggene. Tror det gikk bra. Shit! I'm able to go on a trip with very, very light equipment. And that's what makes this trip appealing to me now, because there are no major difficulties on the route, pretty flat all the way. Thing is, when you want to try to push the envelope on every aspect of the equipment and the clothing, I'm afraid to be cold, and I'm afraid that something is going to break. And if it breaks, maybe I can repair it, but my rep kit is going to be very small. And so that's going to cost me a lot of time. Det blir litt spennende å teste også. Ja, ikke sant? Blir det? Jeg kommer til din kontor, og så jeg er glad, og nå du kommer på min kontor. Ja. If I want to go super light, it means that I have to change my mindset. I have to be extra careful. For example, I use pegs in carbon, custom made for this trip. They weigh 18 grams. So I have to be very careful. Og så vind kommer den vei, og så vi kan se opp her. Ja. Ja. I think it's the same with all my equipment in general, and especially the tent, as it's my survival home for more than 3 weeks. So if it's blowing hard, I have to dig down the tent. If it's extreme weather, I have to build a big wall before I put up the tent. I have to be clever. Otherwise, it's not going to work. Ja, ok. Ja, den er sånn. Det er derfor at jeg... Det er litt sterkt, ja. Fordi at det er ikke noe stramming det på... er ikke sterkt. Vi må bruke en strømmingssystem. Ja. Ja. Det ser bra ut, altså. Her har jeg ikke tenkt meg å sy den søm til, ser jeg. Den har bomma på stoffet. Ja. Hva tror du selv? Nei, jeg tror det er supert, så det har litt vind. Jeg har bare en ting i hodet. Skal det være pro, og skal det være superlight? Nei, jeg skal bygge, hvis det er dårlig vind, jeg skal bygge her. Men du, Jannicke, Ja. du stoler på den? Ja. Ja, ok. Det er veldig sjelden at jeg ser noe skade liksom, Ja. på sånne ting. Ja. Det som den ikke tåler, det er jo gnikking inntil, sant? Men, sånn, altså, men den vil ikke revne videre, det vil bare bli hull egentlig. Ja. Hæ? Bare litt ull. Hull, ja. Hull. Ja. Worst case scenario. Ja. Ganske gal. Å ta så liten telt. Ja, det er... Ja. Det blir veldig spennende, tror jeg. Hadde det vært noen som ikke hadde vært mye på telttur før, så hadde jeg ikke... Det hadde jeg ikke likt. Tenker du blir vant med det etter hvert, da. Ja. Du vil kjenne på det etter noen dager. Ja. Skal du teste noe før turen, eller er det turen? Tur. Ja, fordi jeg kan teste og teste og teste, men... Ja, ikke sant? Ja, men det er akkurat det. When Jannicke, the Hellsport team, and I were on the Svartisen ice cap, I learned that maybe we pushed it too far. I don't know.